Da er vi kommet dit hen at vi skal skrive. Dere skal skrive en artikkel som skal stå i et temahefte om bærekraftig utvikling som Miljøverndepartementet lager til videregående skole. Skal brukes av elever i videregående. Artikkelen dere skal skrive, den skal ta utgangspunkt i ord og uttrykk og begrep fra tankekartet som dere laget forrige dagen. Når du underviser både i samfunnsfag og i norsk, så har du den fordelen at du kan veilede på begge områder samtidig. Men det er ingenting i veien for å samarbeide med en samfunnsfaglærer eller en norsklærer om et sånt opplegg som det her. Vi har sett på vurderingskriterier for samfunnsfagdelen av emnet vårt tidligere. Nå skal vi se på vurderingskriterier for norsk. For det skal også vurderes som et norsk arbeid. Og dere skal også ha en karakter i norsk på det her. Vi har to av målene som har direkte sammenheng med samfunnsfagmålene. Det er tekstspinning mellom avsnitt og tekstspinning i avsnitt. Så har vi andre mål som er typiske norsk mål. Formverk, rettskriving og tegnsetting. Det går jo bare på norsk. Den som heter for helskapsvurdering av teksten, det er også et norsk mål. Det å få sammenheng i teksten, når jeg leser den, så vurderer jeg helheten. Det blir det viktigste. Så er det tekstspinning mellom innledning, hoveddel og avslutning, og det er jo da rett og slett å få en direkte sammenheng, en rød tråd, fra innledningen gjennom faktadelen og til avslutningen. Nederste punktet, kildebruk. Kildene oppgir dere på egen side etter teksten er skrevet ferdig.